Hei, i denne videoen skal jeg vise Microsoft Whiteboard, hvordan man finner det både nettversjon og i skrivebordsversjon, de forskjellige funksjonene i programmet, og hvordan man kan dele tavla si og også levere inn. Vi begynner med å finne fram nettversjon, og jeg er logget inn på office.com her, og jeg ser da at de 9 prikkene oppe i venstre hjørne, hvis jeg trykker der, så får jeg opp en sånn app-liste. Det kan være ikke Whiteboard kommer opp hos deg, da må du da trykke på alle apper. Gå ned på lista til du finner Whiteboard her nede. Nå velger jeg Whiteboard. Jeg får da opp tidligere Whiteboards og muligheten til å opprette en ny Whiteboard. For å laste ned skrivebordsversjonen, så må du finne fram Microsoft Store inne i Windows. Det gjør du ved å trykke på startmenyen og søke på Store. Når du får opp Store da, så kan du søke opp på toppmenyen, Whiteboard. Og det første søkeresultatet du får da, det er Microsoft Whiteboard. Du trykker på den og velger få. Jeg anbefaler å bruke nettversjon, for den har faktisk flere muligheter enn det skrivebordsversjonen har, men det er opp til deg. Nå er jeg inne på nettversjon, og jeg velger å trykke ny tavle. Denne ser helt lik ut i utseendet som skrivebordsversjonen, men den får funksjoner som er forskjell. På toppmenyen her så har vi forskjellige penner og skriveverktøy. Så hvis jeg velger vanlig penn, og nå tegner jeg en trekant, og det blir automatisk til en figur. Det er en funksjon som også er innebygd, som jeg skal vise etterpå. Men du kan også tegne og skrive med disse pennene. Trykker du enda en gang, så kan du velge forskjellige farger, tykkelse, om det skal være en pil, spiss i enden av det du tegner, og så videre. Alle disse har forskjellige funksjoner hvis du dobbeltklikker på dem. Det ligger også blant annet lineal her. På venstre menyen så har vi å legge inn post-its, eller som notater som det heter, hvis du ønsker å dele inn forskjellige notater til forskjellige tema. Også i rutenett, som er litt større rutenett med post-it. Dere kan velge å legge inn tekst, altså skrivbar tekst, som dere da får en som helt vanlig tekst, hvor dere kan forstørre og gjøre mindre og flytte rundt og så videre. Velger jeg figur, så er det forhåndsdefinerte figurer man kan legge inn. Pil, for eksempel. Velger du reaksjoner, så kan du reagere på det andre har lagt inn. Hvor du da kan trykke og plassere. Bilder, så er det den ene forskjellen fra nettversjon og skrivebordsversjonen. Hvor du da kan velge Bing-bilder. Hvor på skrivebordsversjonen kun har tilgang til bilder som er lagret på PC-en. Velger jeg Bing-bilder da, så får man en sånn forhåndsdefinert meny med forskjellige tema, som for eksempel dyr. Hvor hvis du da trykker på dyr, så får du da en liste med dyr. Og fordelen her til de er at du kan velge at det skal kun være Creative Commons, som betyr at det er fritt bruk på disse bildene. Så her er et fint bilde av et rødt ekorn, som jeg da kan markere det bildet, og så blir det lagt inn i tavla mi. Du kan også selvfølgelig laste opp bilder du har lastet ned til PC-en. Velger jeg maler, så har jeg alle mulige maler for hvordan man kan jobbe sammen i en tavle. Går jeg på idédugnad, for eksempel, og velger en av disse, så vil jeg da kunne dra ut et helt oppsett med sånn forhåndsdefinerte arbeidstavler. Til slutt så kan jeg også laste opp dokumenter fra maskinen. Det kan være PowerPoint, det kan være Word, det kan være forskjellige filer som blir lastet opp, så er det leselig direkte i tavla. Dere kan også velge å skjule og vise menyer her på venstre hånd. I tillegg så har vi et tannhjul oppe til høyre, hvor du kan legge til
ekstra mange innstillinger som kan være veldig nyttige. Hvis man skal arbeide sammen med noen, så anbefaler jeg å bruke samarbeidsmarkør. Da får du opp en hånd eller en markør som viser hvor de andre er i tavla, hvor du da kan se hva de mener, blant annet. Hvis du kan ta forbedre håndskrittfigur, det var det jeg viste i stad, hvor jeg tegnet en trekant, og så ber du om til en litt bedre trekant, litt mer nøyaktig trekant. Du kan også ta og formatere bakgrunn, hvis du ønsker å ha en spesiell bakgrunn. Her har jeg et rutenett, hvis jeg zoomer litt inn. Jeg kan da velge en prikkskjema, kvadratisk rutenett, hjelpelinjer, og så videre. Du kan også velge farge på bakgrunnen hvis de ønsker å ha annen bakgrunn. I Microsoft Whiteboard så er tavla det vi kaller uendelig. Det vil si at nå som jeg har tegnet en del på skjermen min, så kan jeg flytte bare videre til et nytt sted på tavla, og fortsette med en blank side. Det er også mulig å zoome ut, så man får en oversikt over tavla si, og du vil også merke at tavla er da veldig, veldig stor. Dette er også hovedforskjellen mellom Google Jamboard og Microsoft Whiteboard, hvor Jamboard bruker sider, mens da Whiteboard bruker bare en uendelig tavle. Nå ønsker jeg å dele tavla mi, så da trykker jeg på delingsknappen, men ved siden av tannhjulet oppe til høyre her. Den delingen på toppen er til bestemte personer. Her kan jeg for eksempel skrive inn navn på de jeg ønsker å invitere inn i tavla, så man kan drive samarbeid. For å for eksempel lage en kobling hvor du skal levere inn i IKT-MOOC, så må du ta kopier kobling. Da velger du her nede. Det kan være en god idé å trykke på hvem som skal ha tilgang, hvor du da velger personer i organisasjonen din med koblingen. Da får sensor også tilgang. Du kan også skru av redigering ettersom sensor kun skal se på tavla deres. Så den huker vi av. Vi trykker bruk. Du får da opp en lenke. Det er denne lenken du skal levere inn i IKT-MOOC.